Da tror jeg at filmen er i gang. Da er altså temaet i dag at vi skal starte på å se på hvordan vi kan bearbeide data ved hjelp av statistikk i Excel. Jeg vet at flere av dere sikkert har tatt eller skal ta statistikkurs her på høgskolen. Og det er fint, og i de statistikkursene så kommer dere til å gå mye lenger sånn statistisk sett enn det vi gjør her. Så jeg har ikke tenkt å på en måte gå hverken han Per Christian Rekdal eller han Halvdan Halvard Arntzen i næringen på det der. Men vi skal se litt grann på hva slags muligheter vi har i Excel, og da skal vi bruke statistikk som jeg tror er kjent fra grunnskolen eller videregående skole. Men jeg skal uansett forklare begrepene og sånn, slik at det ikke skal være uforståelig for de som har glemt en del, for det går an. Men når jeg kikket på disse arkene dere fylte ut sist, så det ut som om dere hadde i hvert fall ganske bra peiling på hva median betyr, og det betyr at du husker en del fra sånn grunnleggende statistikk. Vi skal gjøre tre ting. Vi skal begynne med å se på noen sentralmål. Og med sentralmål så mener vi gjennomsnitt, median, typetall. Vi skal forklare grundig hva de er. Og vi skal se på hvordan vi kan finne de i Excel i litt ulike sammenhenger. For det dukker selvfølgelig opp problemer med datasettene når vi skal bruke de funksjonene vi har der også. Så skal vi se på spredningsmål ifra grunnskolen, tror jeg de av dere som har relativt ny utdanning kanskje husker at dere har vært borte i variasjonsbredde. Vi skal se på variasjonsbredde, kvartilbredde og standardavvik som spredningsmål. Og se på hvordan vi kan jobbe med det i Excel. Og mer enn det tror jeg ikke vi rekker i dag, men neste gang så skal vi se litt grann på hvordan en kan bruke Excel til å lage trendlinjer. Og for de av dere som nylig har tatt 2P i videregående skole, så er det regresjon vi bruker da. Men vi skal forklare nøye hvordan dette funker. Altså et sentralmål i statistikk, det er da leter du etter ett tall som skal være så langt som mulig typisk for det tallmaterialet du har. Det er tre sånne vanlige sentralmål å bruke da. Det ene er gjennomsnittet. Det er jeg helt sikker på at dere alle vet hvordan dere finner. Du tar alle tallene du har, legger de sammen, og så deler du på antall tall, og da får du gjennomsnittet. Det neste sentralmålet, som det også så ut som om dere stort sett har vært borte i, det er det vi kaller for medianen. Hvis du skal finne medianen, så tar du alle tallene dine, så liner du de opp i stigende rekkefølge, altså du sorterer tallene, det minste til venstre, det største til høyre, alle i riktig rekkefølge, så går du inn og finner det midterste tallet i den rekka, og det er medianen. Det tredje typetallet, det er litt annerledes, fordi at de situasjonene du trenger typetallet er som regel litt andre, kanskje enn der du finner median og gjennomsnitt. Og typetallet, det er det tallet som forekommer flest ganger i et datamateriale. Så som vi skal se nå, så er det ikke alle typer datamateriale som typetallet er relevant for, men noen ganger er det veldig relevant å vite ut hva er det de fleste mener, for eksempel, eller et eller annet sånt. Så nå skal vi gå inn og kikke på alle de tre. Husker dere at dere har vært borte i de? Ja, det er supert. Veldig bra. Nå håper jeg at jeg har fått dette sånn omtrent, eller helt riktig sånn matematisk sett. Jeg har måttet konferere litt med statistikerne våre her for å vite at jeg skriver formelen riktig. Og da må jeg innrømme at jeg har jo lett litt grann på forskjellige nettsider for å finne måter å skrive på. Det blir gjort litt ulikt, og det blir jo også gjort litt ulikt i lærebøker, faktisk. Men når vi finner gjennomsnittet, så tar vi alle observasjonsverdiene våre. Her kaller vi de nå, gir vi deg nå tall ved hjelp av en sånn her X
med en liten indeks i. Så det betyr at X1 er det første observasjonsverdien. Hvis det var skonummer vi observerte, så var det for eksempel sånn. X2, det neste, det var 41. X3 var, skal vi se, vi kan ta 40, og så videre her nedover. Så nå tar vi og summerer summetegnet her. Det betyr at vi begynner med at den lille i-en er 1. Det betyr vi starter med den første verdien vår. Så fortsetter vi, og der skulle det egentlig ha stått en stor N, ser jeg, men det er ikke sånn kjempefarlig. Men vi sier da at den siste verdien, hvis vi skulle ta skonummeret til alle oss som er påmeldt på dette kurset, så er den siste nummer 54, tror jeg, som kanskje da har skonummer 36. Og da er den er den store enden, altså siste verdien. Vi har nummeret på den i rekka. Så vi summerer alle de målte verdiene, og så deler vi på antall observasjoner vi har. Her bruker en denne myen, som da er gressbokstav, som er vanlig å bruke om gjennomsnitt, men enkelte av dere har sikkert sett den betegnelsen også på gjennomsnittet. Så forskjellen på dette er at en kan regne ut, en kan være interessert i gjennomsnitt i to forskjellige sammenhenger. Den ene er hvis vi nå tenker oss at vi var interessert i vårt gjennomsnittlige skonummer til alle oss i klassen. Da er vi hele populasjonen, sant? Alle sammen er her. Vi teller opp og summerer og deler på 54 og sånn, og finner gjennomsnittlig skonummer til alle oss. Da har vi tall for hver eneste en som er med i den populasjonen vi jobber med. Da pleier en å bruke denne her my når du regner ut gjennomsnitt for hele populasjonen. Hvis vi derimot ikke var her alle, sånn at det, for å regne ut dette, for å få en sånn, et bilde ut av hva gjennomsnittlig skonummer er, så gidder jeg ikke å telle for alle, men jeg tok bare de som satt her, så spurte jeg alle om hva skonummeret var, ikke sant? Da er dere et utvalg ut av denne populasjonen som er hele gruppa. Og så regner jeg ut gjennomsnittlig skonummer til de som sitter der, og så sier vi at det er noe, altså forteller oss noen ting om, det indikerer hva skonummeret er til hele gruppen, hvis jeg har plukket ut deg tilfeldig, hvis det ikke er sånn at alle med små skonummer sitter der. For eksempel at jeg satt bare jenter på den rekken, så ville det blitt litt feil da. Men jeg gjør et tilfeldig utvalg, regner ut gjennomsnittet i det utvalget, og da pleier en ofte å si at å bruke den der X med strek over. Det er ikke så viktig, men bare for å ha sagt, når dere, hvis dere ser ulike betegnelser i ulike bøker, eller kjenner til ulike ting fra før. Da regner vi ut gjennomsnittet uansett om vi har populasjon eller vi har et utvalg, så er formelen den samme. Vi tar de tallene vi har, observasjonsverdiene, legger de sammen, deler på antall observasjoner. I Excel så er det en formel som gjør dette for oss, slik at vi kan bare skrive inn er lik, gjennomsnitt, og så oppgir vi hvor vi har de tallene vi vil finne gjennomsnittet ut av. Så det der er greit å gjøre, og vi skal se eksempel på det om et litt øyeblikk. Trøbbel er selvfølgelig hvis dataene våre ikke er perfekte. Og nå skal vi se på et eksempel fra denne spørreundersøkelsen som vi nevnte på forelesning sist, der vi har spurt alle elever på 7 videregående skoler i Møre og Romsdal masse spørsmål om bruk av PC i skoletimene, sant? Hvor mye tid bruker du i skoletimene til PC-aktivitet som ikke er relatert til skolearbeidet? Ingen tid er kodet som 0, litt tid 1, noe tid 2, mye tid 3, svært mye tid 4. Og så kan vi jo regne ut et gjennomsnitt da, ut av disse tallene, som gir oss nå en sånn indikasjon på hvor landet ligger, hva er det som er typisk her.
Er det i nærheten av ingen tid, eller er det svært mye tid, eller er det omtrent på midten, eller et eller annet sånt. Problemet da, det ble at det var selvfølgelig noen som ikke svarte på dette spørsmålet, og de ble kodet med en nier når vi skulle legge inn resultatene i regnearket. Og når jeg vil ha gjennomsnittet, så vil jo den der nieren forkludre det hele, den vil jeg ikke ha med. Så jeg vil veldig gjerne nå få regne ut det gjennomsnittet, men å unngå å ta med de nierene. Og da er det sånn at det lager en spesiell funksjon i Excel som vi kan bruke i sånne tilfeller. Det betyr at dette ikke er eneste gangen det har oppstått, dette skjer ofte. Og da kan jeg bruke en funksjon som heter gjennomsnittvis. Så oppgir jeg igjen det området der jeg har de dataene jeg skal regne ut gjennomsnittet for. Og så kan jeg oppgi her en betingelse for hvilke data skal få ut av de som ligger i den kolonnen her, skal få være med. Jo, det er de som er forskjellige fra 9. Og da regner han ut gjennomsnittet og kutter ut alle nierne, og kutter ut selvfølgelig og deler på, altså dropper de radene der det er en nier. Så går det faktisk også an å ha enda mer kompliserte sånne betingelser, at det er ikke bare én ting du skal passe på, men det er flere ting. Og da skal vi skal øyeblikk åpne regneark, så vi skal se. Hvis dere husker disse fiskedataene fra sist, så hadde vi fiskebåter med lengde mellom 15 og 21 meter. Og vi hadde fangster som lå i en annen kolonne her. Skal vi se. Og da, hvis jeg vil ha mer enn en betingelse, jeg skal altså regne ut et gjennomsnitt av tallene som ligger i denne kolonnen her. Men jeg har flere sånne her betingelser, eller jeg har en mer komplisert betingelse i dette tilfellet, som jeg skal sette for at tallene skal få være med i utregningen. Så selve kolonnen, tallene som jeg skal regne gjennomsnittet av, ligger her. Betingelsen min er at de dataene som ligger i denne kolonnen, i D-kolonnen, de må være, der må vi ha kun båter mellom 15 og 20 og 21 meters lengde. For å se hvordan det virker, så skal vi åpne regneark, og så skal vi se på eksempel. Da skal vi starte med, tror jeg, å se på det der å se på det spørreundersøkelseseksempelet, på hvordan vi kan unngå den nieren, og så skal vi etterpå se hvordan vi kan plukke ut og regne ut gjennomsnitt for bare en båttype. Hvis det går for fort, så gir dere beskjed. Jeg skal ta det litt rolig nå før jeg tar den vekk, så dere rekker å skrive. Når vi skal skrive inn disse formlene, så får vi en del hjelp av Excel. For når vi har begynt å skrive formelen, så gir han oss noen indikasjoner om hva som skal komme etter hvert som vi fortsetter å skrive, heldigvis. For ellers er det syntaksen på dette kan være veldig vanskelig å huske. Og det vil dere oppdage etter hvert, at jeg pleier ikke å huske alt dette. Så jeg må ha hjelp. Hvorfor er dot mellom den nederste her, for det er gjennomsnitt.vis .sett? Ja, det er faktisk formelen som er laget på den måten. Da jeg vet ikke hvorfor. Altså den funksjonen i Excel heter alt det som står her med store bokstaver med disse punktdommene imellom. Så den første, ser du, der har du den vissen igjen, ikke sant? Men der oppe var det ikke punktdom, her var det punktdom. Det er ikke noe gjennomført på en måte. Så den forteller at du skal ha en gjennomsnitt med en eller annen betingelse. Og så det at du har sett bakom her, det betyr at den
at du kan på en måte ha en mer komplisert betingelse som kan egentlig bestå av flere ting her, så du har enda flere muligheter når det gjelder å lage den betingelsen din. Men det er noe med å ikke lage det for komplisert heller, sånn at en har kontroll på hva en holder på med, men det er i hvert fall mulig å få det til. Så nå viser jeg, og så skal dere få prøve etterpå, nede på den lab-teamen. Og se om vi klarer å se hvordan dette her virker. Da skal vi se, da har vi alle disse dataene her. Og da var det i, kanskje jeg må lure her, var det i E-kolonnen det lå dette spørsmålet? Ja. Så da kan vi forholde oss til den, tenker jeg. Og så går vi hit og bare sjekker. Ja, da var det kanskje F. Ok, F. Det spiller ingen rolle, for det er bare demonstrasjon her. Men uansett, spørsmålet var kodet slik at 0 til 0, 1, 2, 3 og 4 var de ordentlige svarene på det spørsmålet. Og når det kommer nier, så betyr det at det er et som er ubesvart, eller besvart med noe som er uforståelig, som vi ikke tørte å godta. Og den, skal vi se, hvis jeg bare tar den nå, starter der med at jeg har bare brukt den vanlige gjennomsnittfunksjonen. Og det du kan se da, er at nå har jeg sjekket på forhånd her at 723 er den siste raden i regnearket. Vanligvis når vi skriver inn en sånn formel, skal vi se, så begynner jeg står i riktig ruta, starter med er lik og begynner å skrive, og så kommer det opp, og her ser dere at det er mange ting som har med gjennomsnitt å gjøre. Og de som er aktuelle for oss, for jeg har ikke orket å gå inn på all denne forskjellige bruken som en har i statistikk. Vi skal bare bruke denne som er vanlig gjennomsnitt. Så skal vi bruke den som vår mest avanserte, og så har vi den som er gjennomsnittvis. Den som heter gjennomsnitt A, den tror jeg går på om man tar med ruter som ikke inneholder tall, altså hvordan håndterer man ruter som ikke inneholder tall. Nå går vi ut ifra at alle våre ruter inneholder tall, så vi bruker den vanlige gjennomsnittfunksjonen. Og så ser du at du får opp hjelp. Her kommer tall, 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 så nå vil han ha en haug med tall bakom her. Men i stedet for å skrive inn et og et tall nå, ikke sant, så oppgir jeg det området der disse tallene er i. Og ofte så vil en jo da bare sette i gang og merke området, men helt ned til 700. Det var forferdelig langt, så nå hadde jeg på forhånd sjekket at den siste raden, det var nummer 723. Det er mye kjappere å skrive inn enn å sitte og pile seg ned og varme det der. Så trykker jeg enter, og da kommer gjennomsnittet inn. Men nå er det nierne, det er noen nierer i denne kolonnen, og de er med nå. Så hvis jeg vil ha deg vekk, så velger jeg denne gjennomsnittvis kolonnen, valget, funksjonen, gjennomsnittvis, da ser man at han begynner med at han vil vite det området der tallene jeg skal finne gjennomsnitt utav ligger, og så bakom der, så vil han vite det kriteriet som er denne viss greia da, kriteriet for å få være med i gjennomsnittet. Det som står i firkantet parenteser er sånne her ting som ikke behøver å fylle ut, og som ikke er relevant for oss nå. Da. Så nå ser vi at jeg har oppgitt kriteriet her. Det er at det skal være forskjellig fra 9. Og det kriteriet mener jeg skal stå i hermetegn.
dokumenter, så kommer den på plass. Og da ser man at gjennomsnittet blir litt lågere når de nierne er vekke. Og hvis dette var det spørsmålet vi hadde på tavla, nå er jeg jammen ikke helt sikker på det da, så er jo dette et relativt bra svar, at det blir ikke tullet så veldig mye med PC-en på videregående skole. Men det er dere som vet mer om dette. Så går vi over til å se på medianen. Og det er da det midterste tallet når vi sorterer alle tallene i stigende rekkefølge. Eller for så vidt i synkende, men vi finner det midterste. Da er dere sikkert oppmerksom på det at hvis vi har 1, 2, 2, 4, 5, sånn for eksempel, så ser vi at vi har medianen på den plassen der, den midterste. Men putter jeg nå på en 6'er der, så lurer vi på hvilket tall er det som er i midten her. Sånt, ja, hva gjør en da? Ja, ikke, faktisk ikke. Legger sammen og deler på 2, så du tar det som blir i midten her, og det blir 3 i tilfelle her da. Så her tar jeg altså 4 pluss 2 halve, 6 halve er lik 3. Ja. Og det betyr at dette kan jo bli et desimaltall. Sånn, hadde det her stått en 3'er, så ville jeg fått 3 pluss, så får vi 5, og da blir det 2,5 der. Så ikke bli overrasket om dere bare har hele tall i tallmateriale, og så er plutselig medianen blitt noe med en halv. Da er det dette med at antall tall er et partall. Her også tenker jeg, når vi regner ut medianen, så vil jeg jo også ha dekket de nierne. Sånn? De er irrelevante her også. Og nå, hvis jeg kikker på formelen for median, så kunne vi jo da håpe at når jeg skrev ja, vi klarer dette også etterpå, skal vi se. Hvis jeg nå starter og skriver median, nei, her var det ikke noe lista med mange valg. Her er det bare en eneste en som er medianen, og ikke noe mer. Skal vi se. Vi får på 7,23 her, så det blir riktig. 7,23, ja. Og det betyr at når jeg skal finne medianen i et tallmateriale, så kan det hende jeg må gjøre noe vasking eller et eller annet. Lurer i for å klare å finne den riktig, faktisk. Og det skal vi se litt grann på. Jeg har gjort en metode i det andre regnearket som vi skal se, og så skal jeg gi dere noen tips som kan være nyttige i forhold til den der øvingen på hva det går an å gjøre, for det kan gjøres på flere måter, dette her. Men den er mer liksom litt mer styr med å få et ok datasett når vi skal finne medianen. Typetallet er det vanligste tallet i de dataene vi har. Og i denne kolonnen her nå, i F-kolonnen, så er typetallet 2. Så det er flest toer. Og så lenge nierne ikke er det vanligste tallet, så gjør det ingenting at de nierne er der. Da er de irrelevante i forhold til å finne typetallet. Vi skal likevel se litt grann på den typetallfunksjonen. Fordi at der er det også noe lureri ute og går her, eller noe som gir oss litt flere muligheter. Og saken er at det går an å ha datamengder der vi har mer enn ett typetall. Skal vi se. Hvis jeg lager meg et tallmateriale som er sånn som dette, så har jeg ikke noe typetall i det hele tatt, for her er alle tallene forskjellige. Så tar jeg og gjør sånn, og nå blir typetallet 3, helt riktig. For nå har jeg 2 treere, og jeg har bare 1 stykke av de andre tallene. Og så kan jeg gjøre sånn også. Hva er typetallet nå?
Nå har jeg to typetall, sant? Jeg har både treeren er et typetall, og fireeren er et typetall. Begge de to er typetall her. Og hvis jeg bruker den funksjonen som jeg har brukt her borte, altså i norsk Excel, så bruker jeg modus som betegnelse på typetall. Det er den engelske ordet for typetall, egentlig, er modus. Eller mode. Men den bruker modus, og så står det punktum SNGL. Det gjetter jeg på er en forkortelse for single, altså 1. Så det jeg gjør nå med denne funksjonen er at jeg finner ett typetall, og hvis det da skulle være flere, så tar han det første. Så den modus single, den vil da finne treeren hvis dette var datamatrisen min. Så nå har han funnet toeren her, det er i hvert fall mange toerer, det er helt åpenbart da. Men nå har jeg 700 og, ja, og 720 linjer, så det er jo usannsynlig at det skal være et annet tall som er akkurat like mange som den toeren. Så jeg føler meg relativt trygg på at den er typetallet her. Men det kunne jo være det var flere. Og hvis jeg er i en sånn situasjon at jeg lurer på om det er flere, så har vi en annen sånn modusfunksjon som vi kan bruke. Og den er, litt sånn annerledes, for nå, den har jeg brukt her borte nå. Og hvis dere kikker på, den, på det som står i, går det an å se dere som sitter bakerst? Ser dere greit, eller? Ja. Hvis du kikker på det som står her oppe nå, så ser du at det starter med en sånn krøllparentes. Så rundt hele formelen nå, så står det en krøllparentes. Og så i stedet for single SNGL, så står det mult. Så her er det multi, flere. Så nå skal vi kunne finne flere typetall. Når det er de der krøllene rundt en formel, så betyr det at det er, det er det de kaller for en matriseformel. Det er altså en matriseformel. Den er da markert med at det er sånne krøller rundt. Og så kan dere legge merke til at hvis jeg flytter meg ned hit nå, så ser dere at de samme krøllene er rundt. Vekk her, vekk her, men hit er de. Og prøver jeg å slette den toeren nå? Nei, det får jeg ikke lov til. Så hvis jeg vil slette her nå, så må jeg slette hele matrisen. Nå tar vi en sjanse på at jeg husker hvordan, hvordan jeg lager denne, og så sletter vi hele matrisen. Så skal vi lage den på nytt. Og det som da er saken nå, det er at hvis jeg vil ha flere typetall, så er jo ikke svaret på hva typetall er noe jeg kan putte inn i en celle, da trenger jeg flere celler. Så da vil han, hvis jeg vil ha, bruke en matriseformel og finne typetallet her, så vil jeg typisk få 3 og 4, at det er typetall. Og da vil treeren stå i en celle, og den fireeren stå i en annen celle. Og det er da et eksempel på en matrise, et område i regnearket som består av mer enn en celle. Så en matrise, det er et område i regnearket som består av mer enn ei celle. Og noen av dere er kanskje kjent med begrepet matriser fra matematikk. Er dere det? Ja. Det var ikke mange det, det var, men det er helt greit. Så du kan godt tenke på en matrise som en tabell, men det kan også være en kolonne eller en rad. Så et område som er mer enn en celle som henger sammen, kan kalles for en matrise. Og når du bruker en matriseformel, så vil
da svaret som den formelen gir, vil altså da være en matrise og ikke bare en celle. Det vil ikke alltid være mer enn en celle, men det vil ofte være det. Så nå tenker jeg at det er mulig at det er mange typetall her, så jeg lager meg en matrise. Mer enn fire typetall kan det nå ikke være, da, men vi får se. Skal vi se. Da går jeg inn hit, og så velger jeg, jeg skal ha modus, og nå skal jeg ha denne multivarianten. Og det området som jeg skal finne typetallet fra, det var kolonnen F, var det ikke det? Så jeg skal starte på F her, på F6, og så skulle vi gå til, til F723. Sånn. Og så kan jeg nå for så vidt ta på den høyre parentesen, og nå skal jeg ikke trykke enter. Når jeg nå trykker enter, så må jeg holde nede både kontroll- og skift-tasten for at dette skal bli en matriseformel. Så jeg holder kontroll, skift nede og trykker enter. Da ble det nå bare det totallet, men skal vi se om ikke dette går bra. Når jeg utvider nedover nå, så det ble ikke riktig. Så nå har jeg tullet med et eller annet når jeg lager den. Så jeg gjør et forsøk og se hvordan jeg får den til å gå nedover. Fordi at den toeren øverst er riktig. Men kanskje jeg mangler en parentes. Skal jeg ha en parentes her? Ja. Ja. Åja, så det var dobbelt opp med parenteser rundt. Det trodde jeg ikke skulle være nødvendig, men... Ja, ja, skjønner. Kanskje vi skal bare ta og angre her og gå tilbake til den jeg hadde. Det er alltid en mulighet. Ja, men jeg tror ikke det er det som er feil, skjønner du. Men denne er blitt riktig. Ja, her får vi prøve oss litt når vi kommer ned på labben, for det, jeg blir bare så stresset når jeg ikke klikker riktig her, men vi skal se om vi får det til der nede. Men poenget er at formelen er den samme i alle rutene. Sant? Sånn som det. Jeg ble litt i stuss på hvorfor den toeren kommer flere ganger. Så vi får eksperimentere litt med dette når vi kommer ned på labben og se om det er rett. Og kanskje prøve med noen andre kolonner og sånn, og se hva vi får til. Men det som er viktig nå, da, det er få ganger vi kommer borti disse her matriseformlene. Men det er veldig greit å vite om at de finnes. Og de av dere som nå er interessert, kan google litt grann og finne ut andre situasjoner der de kan brukes. Så det er noen funksjoner vi skal bruke der det er kjempesmart å bruke. Altså du kan gjøre ting veldig effektivt med en sånn matriseformel. Men greia er altså kontroll pluss shift pluss enter når du er ferdig med å skrive formelen for å få på disse her matrisetegnene. Da tror jeg hadde vist det jeg hadde tenkt å gjøre i dette regnearket i første omgang, og som sagt så skal dere få prøve å eksperimentere litt med dette. Lagre, ja, kan kanskje våge det. Kanskje lurt. Så var vi tilbake til disse fiskeaffærene. Og nå har jeg den dataene fra forrige forelesning der vi hadde vasket disse dataene ved å fjerne tomme rader, og vi hadde fylt ut navnene på alle kommunene slik at vi ikke hadde tomme plasser her, og vi hadde fylt ut alle torskeslagene. Det er ikke så viktig for oss akkurat nå, men vi skal bruke denne videre, og da er det greit å ha de der fylt ut.
Så hadde vi fjernet radene der det ikke var data i det hele tatt, men bare nuller. Og så har jeg gjort en ting til, tror jeg, med denne. Og det er at jeg manuelt har gått inn og fikset dataene på de to plassene der var kommuner som var sammenslått. Det var Frei som var slått sammen med Kristiansund, og så var det Aure og Tustna som var slått sammen, og de forekom da på forskjellige plasser i det der regnearket. Så nå har jeg gått inn sånn helt manuelt og ordnet det og lagt sammen slik at Kristiansund er en gang, og det er ikke noe Frei her. Frei er slått sammen med Kristiansund, og Tustna er slått sammen med Aure. Men i denne så er det litt grann sånn ting å gjøre knyttet opp mot dette med gjennomsnitt og data. På den, ja, for, her er ikke problemet sånne nierer, men her er problemet at disse nullene er jo på en måte, det betyr jo at dere ikke har levert noe fangst, og hvis jeg vil finne noe om gjennomsnittlig fangst, så er de der, så er det jo fangster som er levert. Jeg er ikke interessert i de der nullene, de er irrelevante. Så jeg startet ut her med å finne gjennomsnittlig fangst et eller annet år som står på toppen i regnearket. Og da vil jeg se vekk fra nullene, så jeg vil ikke ha med de radene der det er null i denne E-kolonnen. Det gikk greit. Så var jeg interessert i å finne medianen. Og da oppstod problemene. Sant? For da kom jeg ned hit, jeg kjører på med median E7 til E177, og får at medianfangsten er 34, noen ting. Og det er klart at nå betyr jo det at når jeg har linet disse opp i stigende rekkefølge, så starter jeg nå med en haug med nuller. Og de vil jeg ikke ha med. Og nå har jeg ikke noe automatikk i regnearket for å få det vekk, få de vekk, slik som jeg hadde på gjennomsnitt. Så nå må jeg gjøre noen ting med dataene mine. Da har jeg, i hvert fall sånn som jeg kommer på til nå, så har jeg tre ulike strategier jeg kan bruke der. Jeg kan lage en makro som lager en ny kolonne med tall, og som bare tar med de som ikke er null. Og de som er gode på programmering synes det er veldig spennende å sette i gang og få til å lage det. Og han, Lars, han hjelpelæreren, han kan det, vet du. Så de av dere som har lyst til å prøve den varianten, gjør gjerne det. Jeg har ikke tenkt å vise den her, men det går an. Sant? Jeg lager meg et nytt datasett. En sånn, enten så lager jeg meg et hjelpeark, eller jeg lager en kolonne lenger borte til høyre. Så putter jeg alle tallene fra denne kolonnen, bortsett fra de som er null. Og så bruker jeg den hjelpekolonnen når jeg skal finne medianen. Så fant jeg ut at å lage meg en sånn kolonne, det kan jeg gjøre på en annen måte uten å skrive en makro også. Jeg kan rett og slett bare bruke en formel i regnearket. Så nå har jeg gått inn her, laget meg en kolonne som jeg kaller for hjelp til min til median, og så trenger jeg den til noe mer også etterpå. Og hva putter jeg i den kolonnen da? Jo, jeg putter hvis E7 er forskjellig fra 0, altså innholdet i E7 her, hvis det er forskjellig fra 0, så bare putter vi akkurat det innholdet bort hit. Ja, den var forskjellig fra 0, så det var greit. Og så kopierer jeg formelen nedover, og hvis jeg gjør det, så ser dere nå at ok, nå har jeg bare plassert markøren her og dratt. Hvis E8 er forskjellig fra 0, så er det innholdet E8. Er dere oppmerksom på at det der er med at når jeg kopierer formler på den måten, så skjønner han at det er ikke nøyaktig hvis E7 forskjellig fra 0 er 7, men det er, jeg skal altså bruke ikke den cellen der, men jeg skal bruke den som er på samme linjen 1, 2, 3, 4, 5 plasser bort
relativ referanse til celler når jeg kopierer formler. Er dere obs på det? Det må vi tenke litt over, for det er ikke alltid vi vil ha det sånn. Men denne gangen så vil jeg ha det sånn, og ofte så vil jeg ha det sånn. Så her kopierer jeg formelen nedover, og når det da ikke er noe tall, så blir det bare stående usann her. Og usann er ikke et tall, så det overser medianfunksjonen. Så det betyr at når jeg da skulle, så her har jeg bare dratt formelen ned og kopiert, og når jeg da skulle finne medianen, så brukte jeg ikke E-kolonnen, men jeg brukte J-kolonnen, som var den hjelpekolonnen min. Så det er en måte å ordne seg med altså, sånn vasking av data til akkurat denne bruken, da, plukke ut de dataene som er relevante og bruke dem. Skal jeg vise, eller i hvert fall nevne en måte til vi kan gjøre dette på, og få ut en sånn kolonne, som, fordi at hvis det nå hadde vært 723 rader i dette regnearket, så er det litt pes å holde på å dra nedover. Det er litt pes, det går an. Men da finnes det en annen måte også, men nå tar vi pause først.